Denne uken har vi testet ut nok en ny idrett, Henrik. Ja, vi har jo testet ut mye etter hvert. Mye har funket, og noe har funket sånn passe. Denne gang tok vi utgangspunkt i en sport som allerede er veldig populær, nemlig skiskyting med en da, litt egen vri. Ja, vi byttet rett og slett ut skiene med et militært kjøretøy, og salongriflene bytta vi ut med litt mer grovkalibra MG3. Dette var tydeligvis en idrett forsvaret hadde tro på, for de stilte både med utstyr og egnet arena, det vil si et skytefelt midt inne i skaven oppe på arena leir. Ja. Måten vi gjorde dette på var at vi først kjørte vi altså en runde rally, der før det bare til liggende skyting og da eventuelle strafferunder. Deretter var det veksling, ny runde og inntil stående, som egentlig da ble sittende ettersom vi da skjøt med maskingevær fastmontert ved passasjersetet. Ja, det var en form for drive-by-shooting, bare at vi sto stille. Ja, mer som park-by-shooting, altså. Ja, det var det faktisk. Ja. Det som også er annerledes er når du skyter med maskingevær, så sender du ut av skuddbygger, så vi fikk 25 skudd per serie, som vi da egentlig kunne fordele på blinkene litt som vi ville. Ja, mange forskjellige taktikker. Jeg fikk med meg ex-skiskytter Rafael Poiré på mitt lag, og Henrik tok med seg bilsportguri Tommy Rustad, så vi hadde på en måte hver vår spisskompetanse i laget. Hallo, gutter! Hei! Velkommen! Ja, jeg får jo begynne med deg, Tommy. Jeg vet jo hvordan det er med kjøringen, men hvordan er det med skytingen din? Jeg gjorde jo plikttjenesten min da, i 1990, så jeg tror jeg skjøt en gang. Rafael, regner med at skytingen er ganske grei for deg egentlig, men hvordan er det med kjøringen? Ja, vi får se. Det får vi jo virkelig, for du har jo sist gang du kjørte, så tryner du jo ganske kraftig. Så vi satser på at du har brukt opp uflaksen nå. Vi får satsa på det. Nå har jo du, Henrik, skryter at du har hatt militærtjeneste. Du satt vel stort sett bare på kjøkkenet, gjorde du ikke det, og lagde mat? Jeg hadde kjøkken, altså jeg var kjøkkenassistent, ja. Ja, riktig. Jeg har jo aldri vært i militæret, men det tar jeg som en fordel. Ja, han har jo som siviltjeneste, jeg kan vet du, så han har jo aldri holdt i gevær før. Du har vel noe med at du ikke skal drepe. Og... Blinker kan jeg godt drepe. Du kan det? Ja, ja. Lykke til! Lykke til! Lykke til! Vi har ikke fått varme opp dekka på her, men det får vi bare drite i. Gå! Jesus, kom deg ut da! Kom igjen! Kjør da! Få dem ned, Rafael! Ja da! Herlig! Ja! Nei! Nei! To runder, få bra velte! Dårlig skytting på meg. Du var god. Fy faen, og gøy. Det var gøy å kjøre, faktisk. Du traff på alle skudd, og Rafael, hva skjedde der? Jeg var etter så dårlig. Ja. Det er press, vet du. Det skal dere merke nå, det blir satt under. Jeg tror ikke vi skal breie oss nå, jeg tror vi bare skal liksom gå nå. Levere. Ja, rett og slett. Er du klar? Vi må bli klar nå. Yep. Anker venstre her. Ja, understyrer litt. Kom igjen. Understyrer som faen, ja. Da henger jeg da litt tungt på rattet her, for det henger litt på etterskudd som regel. Vent høyre her. Rett videre nedover. Så går det fullt på tredje helt opp i svingen her. Går fint på anker. Kom igjen. Gi gass, gi gass. Gi gass, gi gass. Da gi gass. Ja, gikk det! Ja! Nydelig!
Oi. Ja, det der er godkjent, Tommy. Kjør! En bom? En bom. Det er jævlig bra. Det er bedre enn hvertfall på å redde, Tommy! Skarp høyre, ned i første gir, ned i første gir. Her er det bare å holde på tenna. Høyre. Nei, faen, det er riktig gønn. Vi hadde bare en. Og da, nydelig. Oi, fy faen, det skal være langt. Dra på brekket, dra på brekket. Hva ble det her, Tommy? Her er det der, da. Kom igjen, kom med sparra. Det er nydelig, det. Hvor er dette her, da? Ja, det er herlig. Det er nydelig! Woo! Skyt i vei! Bra! Første ned! Det er den. To nere! Tre nere! Det er ikke mye kulere, du må kjøre! Men jeg må komme i røkta! Jo! Faen, det er sant det! Ja, det er jævlig at du har langt ut her! Hva sier? Hva sier? Å, der! Bra kjempa! Det var 24 sekunder mellom det ene laget og det andre laget, og vinneren er... Det er takket være Tommy Røstad sin eminente avstigningsteknikk, rett og slett at vi tar det.